President, det bra at regjeringen viderefører tilskuddsordningen til mindre byområder som Solberg-regjeringen etablerte i Nasjonal transportplan for 2022 til 2033. 5 byområder kvalifiserer til støtte for ordningen, deriblant Vestfoldbyen. I budsjettforslaget står det imidlertid at det i 2023 skal være en engangsutbetaling. Hvordan mener statsråden at engangsutbetalinger skal gi den forutsigbarheten disse byene trenger for å kunne etablere en bypakke og forplikte seg til nullvekstmålet? Statsråd Nygård. Ja, regjeringen fortsetter satsingen på attraktive og klimavennlige byer med god framkommelighet. Bevilgningene til byområdene styrkes med dette budsjettforslaget. Og I de største byområdene så vil vi følge opp de inngåtte avtalene og videreføre disse, både belønningsavtalene og byvekstavtalene, og inngå byvekstavtale for Tromsø hvis de pågående forhandlingene fører fram. Vi har også satt av midler til tilskuddsordningen til de 5 mindre byområdene som faller utenfor ordningen med byvekstavtaler. Disse byene har mange av de samme utfordringene som de større byene, men det selvfølgelig da i noe mindre omfang. Innenfor den tilskuddsordningen så det da satt av 30 millioner kroner, altså en videreføring fra 2022. Som kjent så blir jo handlingsrommet i statsbudsjettet mindre enn det som ble lagt til grunn da den nasjonale transportplanen for 2022 til 2033 ble behandlet i Stortinget sommeren 2021. Derfor så det lagt opp til en begrenset rom for satsing de nærmeste årene. Innenfor tilskuddsordningen til de mindre byene så legger vi derfor opp til en engangsutbetaling for 2023 til 2 til 3 byområder. Den ordningen skal legge til rette for en klima- og miljøvennlig byutvikling og god framkommelighet. Midlene skal gå til investeringer i gang- og sykkelveier og til kollektivtiltak. Og I henhold til Nasjonal transportplan så skal disse midlene inngå som et statlig tilskudd i de bompengefinansierte bypakkene i de aktuelle byene. Så det med andre ord en forutsetning for å få tilskudd at Stortinget har behandlet en bypakke. Arbeidet med slike bypakker på ulike stadier i disse 5 byene. Bodø og Ålesund har bypakker som relativt nylig har blitt behandlet i Stortinget, der det lagt opp til en satsing på kollektivtransport, sykling og gange. Så disse byområdene derfor per nå, etter min vurdering, nærmest til å oppfylle kravene som ble stilt i NTP. Et statlig tilskudd, selv om det da et engangstilskudd, vil etter min mening være et viktig bidrag til disse byene for å styrke deres satsing på tiltak som bidrar til å nå nullvekstmålet. Wold. Jeg takker for svaret, president. Men det ikke til å stikke under stol at det stor skuffelse og frustrasjon i disse byene nå. De 5 byene, altså Bodø, Ålesund, Haugesund, Arendal, Grimstad og Vestfoldbyene Tønsberg, Sandefjord og Larvik, de har til sammen 500.000 innbyggere. Klimaavtalen med EU forplikter Norge til å kutte over 40% av klimautslippene, og nullvekstmålet et tydelig styringsverktøy som gir en klar retning for bærekraftig vekst i regionbyene. Vi har allerede sett at små midler gir gode resultater. I Bodø man i gang med 4 tiltak, blant annet en droppzone utenfor en idrettshall som gir bedre tilgjengelighet for gående og syklende og mindre biltrafikk. For de større tiltakene det imidlertid behov for langsiktighet og forutsigbarhet. Statsråden enig i at en langsiktig og forutsigbar ordning hadde vært en bedre strategi for å oppnå nullvekstmålet enn engangsutbetalinger? Statsråd Nygård. Denne ordningen jo ikke da en utvidelse av byvekstavtaler til de minste byområdene. Det jo den ordningen som de 4 store byene har, og hvor de 5 neste i posisjon til å kunne inngå den type byvekstavtaler, som langsiktig forpliktende avtaler, hvor man forplikter seg både på ressursinnsats, men også til arealdisponering og alt som skal til for å nå nullvekstmålet. Denne ordningen har jo aldri vært forutsatt å være på den måten, så det må håndteres gjennom en tilskuddsbasert ordning til konkrete prosjekter. Og det sånn vi tenker å håndtere det fremover. Jeg mener at det grunn til å være veldig godt fornøyd med at vi på tross av stram handlingsrom og tøffe prioriteringer har fått
på plass, både da å satse på en byvekstavtale med Tromsø, men også da videreføre tilskuddsmidler til de minste byområdene. Wold? Vi må sørge for sterke og bærekraftige regionbyer som er attraktive, og som vil gi kompetanse og næringsliv i distriktene. Med denne nye tilskuddsordningen ville vi legge til rette for at også mindre byer skal kunne bidra til å nå nullvekstmålet og klimamålene våre. Forpliktende samarbeid og felles langsiktige mål er avgjørende for at dette skal lykkes. Er statsråden uenig i at regionbyer må med når transportsektoren omstilles for å nå utslippsmålene i 2030, og ikke bare de største byene? Statsråd Nygård? Nei, det er jeg selvfølgelig ikke uenig i. Det er derfor vi nettopp nå holder på med byvekstavtaleforhandlinger med Tromsø, for å nevne det som et eksempel. Har belønningsavtaler med de øvrige byene i den størrelseskategorien, og gir da tilskuddsmidler til de såkalt minste byene i denne sammenheng, fordi at det er viktig at vi når nullvekstmål, at vi bidrar til bærekraftige, miljøvennlige byer som både har vekstkraft i seg, men også som bidrar til at vi når klimamålene.